Stavanger Oilers setter standard I fjerde kvartfinale borte mot Frisk. Noah Pekka Loika sender gjestene I føringen I overtall. Overtall skulle ha stor betydning I kampen, kun halv minutt etter Oilers ledemål. René Corbet får til slutt skuffet inn utligningen. Midtveis I første periode velger Tommy Pollen å gjøre store på seg selv. Limer ledemålet opp I nærmeste vinkel, også den skåringen I overtall. Så det Oilers sin tur til å ha en mann mer på isen. Michael Vanelli utligner til 2-2. Og mens dommer Petter Hegle holder avventende utvisningen på en frisk spiller, kommer Noah David inn som sjette mann for Stavanger. Gjestene I føringen etter den første perioden. Over I andre periode, kampens første skåring I spill 5-5. Petter Lundsen utnytter et brudd I midtsonen, øker ledelsen til 4-2 for Stavanger. Frisk Asker vant andre kvartfinale 6-1, har på ingen måte lyst til å gi seg. Mikael Dokken reduserer for Asker. Stavangers Clive Kinley blander seg inn da han trengs som mest. Først kommer krevpassningen til Petter Lundsens andre skåring. Sistnevnte høflig nok med å sørge for at de blir stående som målgivende. Stavanger opp I 5-3 før han samspiller med Strandfelt. Oilers leder 6-3 over Frisk. En overtalsskåring fra Marco Vuorisali på tampen av den andre perioden gir Frisk håp før de siste 20 minuttene. Men Stavanger Oilers vil det annerledes. Clive Kinley står med 3 assist så langt I kampen før han gjør dette. Øker Stavangers ledelse til 7-4. Deretter tar Fredrik Sundin med seg pucken fra egen zone, går over hele banen, fastsetter sluttresultatet til 8-4.